For mye alkohol, det helseskadelig, men kan litt være sunt? Altså, det bedre å drikke litt enn ingenting i det hele tatt? Vi vet godt at et høyt alkoholinntak det forbundet med en rekke forskjellige sykdommer som hjerte-karsykdom, kreft, leversykdommer, psykisk sykdom og mye, mye mer. Det opplagt at alkohol det farlig for kroppen, og da bør det vel være best å holde seg helt unna, ikke sant? Men så enkelt det ikke. Og grunnen til at det ikke så enkelt, grunnen til at det en viss forvirring om det bra å drikke litt eller ikke, det denne kurven her. Dette her en kurve som viser sammenhengen mellom mengde alkoholinntak og risiko for å få hjerte- og karsykdom. Det vi ser jo at jo mer du drikker, jo høyere risiko har du for å få hjerte- og karsykdom. Men bunnpunktet, det vil si der hvor det lavest risiko for å få hjerte- og karsykdom, altså de som har lavest risiko, det ikke de som ikke drikker i det hele tatt, men det de som drikker bare litt grann alkohol. Hvordan kan det ha seg? Det jo egentlig ganske vanskelig å drive forskning på alkohol og helseeffekter. Hva egentlig litt alkohol? Når blir det for mye? Dette her ting som vanskelig å svare på. Og dessuten så det litt forskjellige definisjoner på hva en enhet alkohol Det varierer mellom USA og Europa. Så det vanskelig å kartlegge hvor mye folk faktisk drikker. Disse studiene jo basert på cellerapportering, og vi vet jo hvor flyktig hukommelsen Husker du for eksempel hvor mye du drakk i forrige måned? Det ikke så lett å angi helt presist. Og det alkoholen som gir den gunstige helseeffekten hos de som drikker litt? Eller det noe annet? Kanskje det sånn at folk som drikker bare litt alkohol, også de som gjør mange andre ting som tar vare på helsa deres. For eksempel om å sykle til jobben, trene, spise sunt, lese bøker, høre på musikk, være sammen med venner, være sosiale. Kanskje det de tingene som gjør at de har lavere risiko for hjerte- og karsykdom og ikke alkoholen. Det siste året det publisert flere artikler som har igjen sett på forholdet mellom alkoholinntak og forekomst av hjerte- og karsykdom. En av de ble publisert i juni 2018, og den så spesielt på mennesker mellom 55 og 75 år. Det de viste var at personer som drakk lite, altså under 4 enheter i uken, de hadde lavere risiko for død enn de som ikke drakk i det hele tatt. Men denne studien kun så på eldre mennesker, og den korrigerte ikke for sosioøkonomisk status. En annen studie som ble publisert i august 2018 i det anerkjente tidsskriftet The Lancet, den så kun på de som drakk noe, altså ikke på de som ikke drakk i det hele tatt. Og den studien den konkluderte med at anbefalingene om et moderat inntak, det vil si en enhet per dag for kvinner og under 2 enheter per dag for menn, den anbefalingen nok litt for liberal, at man bør nok drikke betydelig mindre enn det. Den tredje studien, som også ble publisert i august 2018, den så på data fra hundrevis av tidligere publiserte studier, og vurderte den helhetlige effekten på helse, altså både død og uførhet, problemer grunnet bilulykker, infeksjoner, kreft, hjerte- og karsykdom. Og de konkluderte med at tatt alt i betraktning, så var null alkohol det smarteste. I denne studien så fant forskerne riktig nok en litt gunstig effekt på hjerte- og karsykdom hos de som drakk litt, det vil si kanskje 3-4 enheter i uka. Men samtidig så de at det var litt økt risiko for andre typer sykdommer, som for eksempel kreft. Og totalt sett så mente de derfor at det ikke var tilrådelig å drikke alkohol i det hele tatt, med tanke på helsen. Men dette realistisk? Kommer folk i det hele tatt til å drikke ikke i det hele tatt grunnet denne studien? Og dessuten, litt risiko, det betyr jo ikke nødvendigvis at du får sykdommen. Og mange mennesker, de villige til å akseptere litt risiko. Folk liker å nyte alkohol. De drikker ikke for helsas skyld, men for smaken, for opplevelsen, det sosiale. Hvilke råd skal vi da gi folk angående alkoholinntak? Hvis du ikke drikker i det hele tatt, så det ingen medisinske grunner til at du skal begynne å drikke alkohol. Men hvis du drikker litt, for eksempel 1-5 enheter i løpet av uken, og gjør det på en ansvarlig måte, og ellers har god helse, så kan du sannsynligvis fortsette med det inntaket uten å ta noe skade av det. Ellers så kan du gjøre som meg,
drikke solbærsaft. Ja, det er det det er. Så at flaska er ikke åpnet. Skål.